På Fransk-Norsk Kultursenter på Løkkeveien, der er det for tiden en utstilling som er nok så morsom. Det er franskmannen Christian Semer som har lagt den. Og den hadde åpning onsdag 13. oktober, men blir hengende en stund til. Ved første øyekast kan det virke som Christian Semers malerier er uforståelige og uoversettelige til hva språk det måtte være. Fra hans side er ikke dette uttrykk for fiendtlighet overfor fremmede kulturer eller overdreven nasjonalisme, men helt enkelt det faktum at humor som man har tendens til å regne som internasjonal, underlig nok har merkelige særegenheter når den tar form av kritikk og når ordspill brukes som utgangspunkt for skapelsesprosessen. Således kan et manipulert ord forstås på ens eget språk, dialekt, for ikke å si jargong. Ved oversettelsen er det da nødvendig å finne den eksakte dobbeltgjenger, slik at meningen i ordspillet blir den samme på et annet språk eller dialekt. Imidlertid finnes bildet i Semers malerier, og det har sitt eget liv og kan tolkes på forskjellig vis. Søken etter den plastiske kvalitet som er malerens hovedanliggende gjør at dette bildet representerer noe langt mer enn en enkel humoristisk tegning eller karikatur. Vi er uten tvil i malerkunstens rike. Christian Semers utstilling i Fransk-Norsk Kultursenter, som har fått titelen «Insekter, kubisme og øl i solnedgang», kan du se på Fransk-Norsk Kultursenter frem til 14. november. Førstkommende fredag, da åpner det to utstillinger på Galleri Amare. Det er Magne Augestad som viser malerier og akvareller, og Chris Utli som viser keramikk. Og åpningen er fredag 22. oktober klokken 18, og der kommer jeg til ved til å være det stedet. Det var alt vi hadde for i dag, og vi ønsker velkommen tilbake neste tirsdag til samme tid. Ha en riktig bra ETV-uke. Velg oss. Rikholdig vareutvalg, gode tilbud på kvalitetsvarer, trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel. Nå er tiden inne for å ta i bruk refleksmateriell. Det finnes mange gode artikler i markedet. Fest en refleksbrikke på hver side i knehøyde. Med refleks i sykkelhjulet blir du synlig på siden også. Bruk gjerne et refleksbånd rundt ankelen. Med refleks blir du synlig slik at ulykken kan unngås. Det er ikke mengden det kommer an på, men måten. Autogården presenterer Mazda. Autogården finner du ved Hillevågsveien 101.